Og venter på dommeren, ja! Ikke gjør han, Tore. Kom igjen, Tore! Tore, Tore, kom på hvem vi snakker om! Kom igjen, pappa! Kom igjen, nå! God kontroll! Kom igjen, nå! Kom igjen, pappa! Kom igjen, nå! Kom igjen, pappa, Tore! Prøv å få han ned. Du er sterke, Tore. Lett å jobbe, Tore! Kom igjen, nå! Kom igjen, Tore! Kom igjen, pappa! Løft, Tore! Løft! Heia, heia! Bra, Tore! Bra, Tore! Det er bra, det! Kom igjen, pappa, Tore! Få han ned i bakken! Kom igjen, Morten! Åh! Oh. Det er bra, det! Kom igjen, nå! Bra, gå for en fot! Ja, bra, Tore! Hold på ditt, Tore! Men la han jobbe nå! Kom igjen, nå! God tid, ja! Puste! Puste! Ja, han jobber nå. Kom igjen, Tore! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Lett å jobbe, Tore! Og litt streng i klinsen der, Tore! Start et oppløp, Tore! Få den her, Tore! Kom igjen nå. Jeg har det. Wristlock. Kom igjen nå! Kom igjen, Tore! Nå prøver jeg en wristlock. Kom igjen, Martin! Kom igjen! Ja, bra, Tore! Ja da! Kom igjen nå! Kne opp på magen, kom igjen! Kom igjen! Bruk vekt nå! Kom igjen nå, kom igjen nå! Ikke la han komme ut! Ikke la han komme ut! Nei, ja! Kom igjen, pappa! Ta en arm! Kom igjen nå! Rolig og kontrollert, rolig og kontrollert! La han bruke krefter, la han bruke krefter! Kom igjen nå! Ikke la han komme ut! Kom igjen, kom! Jobbe, jobbe så han ikke får... Martin. Kom igjen nå! Han sliter! Kom igjen! Kom igjen! Bare jobbe! Bare jobbe! Bra! Ta arpa! Ta arpa! Amerikaner! Kom igjen nå, Tore! Kom igjen nå! Det er jævla bra det! Kommer du opp på han? Klarer du mountain? Stress ned! Dommer ned! Stress ned og plass på vekta din! Du har full kontroll! Kom igjen nå! Kontroll! Det er bra! Kom, Tore! Kom, Tore! Det er vanskelig før han har puste! Kom igjen nå! Vær tung på han! Gjesta! Vær oppå! Vær oppå! Kom igjen! Oppå! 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 Hold igjen, dere! Ta arma! Bra! Kom igjen nå! Gå på armen! Gå på armen! Gå på armen! Så et arma! Så kimura han der! Kom igjen nå! Men velg å ta amerikana nå! Ja, Martin. Det er tungt, ikke? Kom igjen, Tore. Kom igjen, Tore. Der har du. Der har du. Tore, jobb aktivt for armen. Jobb for armen. Du har etter jogget nå, Tore. Hva lang gass? Du har etter jogget, Tore. Kom igjen nå, Tore! Hold ut! Vær tung på han, vær tung på han, vær tung på han! Det er bra! Legg det opp! Tyng det opp på ansikt nå! Kom igjen nå! Ja, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, Tore! Gå for den, den har du, den har du! Hei, hei! Det er bra, Tore, kom igjen! Kom igjen, Tore!
Ja da, kom igjen! Kom igjen! Du kan gå for en arm triangle, gå for arm triangle. Hånd inn under hodet, hånd inn under hodet på han. Få arm triangle, kom igjen. Ja. Afrikaner, Tore! Barnsangen, Tore! Kom igjen! Kom igjen! Kan jeg isolere hodet hans litt? Kom igjen nå, der har du! Litt pappa til vår, da! Kom igjen nå! Vær tung opp på han, tung opp på han, tung opp på han! Legg tyngden opp på han! Kom igjen, Tore! Oppå, sånn ja! Han er... Kom igjen nå, der har du! Snart ut, tiden ute nå! Ta den, altså! Jeg går for den! Ja. Ja, ja, ja.